inn i virkeligheten. Min vei fra humanetikk til kristen tro. Av Nina Karin Monsen. Forfatteren forteller her om barndom og oppvekst i en familie preget av morens humanetiske livssyn, sitt engasjement på venstresiden i samfunnspolitikken, og hennes vei fram til en kristen tro. For å lese mer om boken, klikk linken under.